Jeg ser deg under gatelys, kjenner du deg kald og fryser nå? Jeg ser deg under gatelys, men det er ikke meg du venter på. Jeg ser deg under gatelys. Det er helt mørkt, ute er det kun meg igjen. Gata er så stille at jeg hører meg selv gå. Det er langt mellom gatelys, da jeg går i et levende eventyr. Jeg har ikke sett denne gata så tom før. Du ga den lys og farger i roserød. Viste meg ting jeg ikke visste om før, og leder meg inn bak en lukket dør. For du vet hva jeg føler, som om du var meg. Ser deg som 3D, en speiler i deg. Refleksen tar overhånd, da jeg griper til følelser overhånd. Du sa du skulle vente alene, står jeg forlatt og blir glemt alene. Lyser du opp, alt skinner på deg. Du har ventet så lenge, men ikke på meg. Jeg ser deg under gatelys. Jeg ser deg